President, undernæring og ulovlig bruk av tvang har vært blant de eksemplene NRK har dokumentert de siste dagene på menneskerettighetsbrudd i norsk eldreomsorg. Vi vet jo begge at det ikke er hovedbildet av norsk eldreomsorg, men vi vet også at det er virkeligheten for mange pleietrengende eldre. Og det vi ser i norsk eldreomsorg er jo at det overalt snakkes om, fra pårørende, fra ansatte, om mangel på tid. For få på jobb til å kunne følge opp hver enkelt godt nok. Det er et spørsmål om kommuneøkonomi selvfølgelig. Vår evne til å få flere på jobb når de eldre trenger det. Men jeg har registrert at regjeringen i sine kommentarer til NRK sine saker har vært mest opptatt av kompetanse. Og kompetanse er viktig. Men det er ikke til å komme bort ifra at økt grunnbemanning er avgjørende. Det snakker regjeringen ikke om. Derfor vil jeg gjerne spørre om statsministeren mener at økt grunnbemanning er viktig i norsk eldreomsorg. Statsminister Solberg. President, for det første jeg har lyst til å understreke at jeg er glad for det Audun Lysbakken sier med at vi ikke skal tegne et bilde om at disse eksemplene er hovedbildet av norsk eldreomsorg, for det er det ikke. Og det er utrolig viktig at vi ikke gjør folk redd for å flytte inn på et sykehjem og få god oppfølging. Faren med mange store sånne saker er at det bidrar til en kvalitetsforringelse for eldre, fordi de blir redd for hva som skal skje hvis de trenger heldøgns pleie og omsorg. Så er det sånn at jeg mener at det er viktig med en god basisbemanning på alle sykehjem. Jeg mener at spørsmålet for eksempel om ulovlig bruk av tvang i like stor grad er et spørsmål om kompetanse og kunnskap, for det er andre måter å håndtere oppegående, aktive, men kanskje demente pasienter som ofte er de som blir underlagt en form for tvang, gjennom aktivitet og bruke kroppen sin i løpet av dagen. Og det er blant de viktige tingene vi jobber med når det gjelder kvalitetsparametre og når det gjelder kvalitetsløftet fremover. For det er en annen gruppe pasienter som i dag er på sykehjem enn det det var tidligere.